Yo, snikkerdumme med Hammerblad, og hjertelig velkommen tilbake til Overwatch. Siden spillet er så fantastisk bra, så tenker jeg å kjøre i gang med en ny video. Jeg tenker å spille som McCree, siden jeg digger McCree, jeg digger han. Du tar bare og tar og kjører på med Continue, og så kjører vi på. Ok, vi gir oss ut i slangmarken. Her er det en diva som er på å tulle på en affære. Fikk ut han der, supert. Skal vi se her nå, vi Reinhardt der også. Nydelig. Vi har faktisk to McCrees på laget. Ok, så vi får se hvordan det fungerer. Uansett, vet du, jeg har spilt så utrolig masse Overwatch for tiden at det er helt sykt. Jeg digger Overwatch utrolig masse. Det er helt crazy hvor mye jeg digger det. Skal vi se, får jeg bare treffe han her, treffe dem. Ja, han så her også. Skal vi se om vi får lov å bare skyte den rett i hodet, unntatt vi at vi dør. Så for dem dere som ikke har spilt Overwatch, er det noe jeg sterkt anbefaler. På det sterkeste, sånn helt ærlig. Oi, det blir litt vanskelig å treffe siden jeg er så jævlig liten. Åh, herregud. Uansett, nå spiller jeg med objektiver, som vil si at jeg skal ta over to objektiv. Nå holder vi på å ta over objektiv A. Jeg er ikke sånn 100% sikker på hva egentlig den gamen her akkurat heter, men vi skal i hvert fall ta over to objektiver, så det er liksom ikke noen sånn store greier for å si det sånn. Og etter at vi har tatt over objektiv A, skal vi gå nyere til nummer B som er inni her. Men nå selvfølgelig så er han der, og så nå har jeg ult. Og det er veldig masse kult du kan gjøre i det spillet her, så jeg anbefaler alt sammen å prøve det. Du har veldig mange forskjellige heroes som du kan se her. Du kan selvfølgelig plukke mer i menyen. Ok, men siden jeg har ult, så skal jeg prøve å gå bort dit. Skal vi se, der er han nå. Nå har han skyttet på av en eller annen, men jeg skal prøve. Ok, ja, ha det kompis, ha det grisen. Skal prøve å komme oss veien her nå, så skal vi prøve å ulte bak dem, så vi får ta ut absolutt alle sammen. Vi får bare dominere dem, rett og slett på objektivet når vi blir her nå. Så jeg bruker ulten her nå, der, og så bang, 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 bang. Åh, han er så lav, og så kommer han til å ta meg. Hvorfor står han der? Hvorfor kan ikke jeg fokusere på andre greier og noen viktige greier enn meg, ass? Åh, herregud. Så jeg prøver å gå for siden nå, prøver å gjøre et eller annet slags skade en plass. Litt sjanseløs, og da er jeg det. Saria også, prøver å bruke barrier på seg. Skjer ikke at han kommer ulten, men det skjer ikke det. Ja, den roboten din, han dør jo ikke! Dø, herregud! Og nå vet du, nå rukker vi inn nå, det er full krig, jeg vet du. Prøv å ta så mye damage som mulig. Prøv å få ut dem, jeg klarer nesten ikke å få ut dem. Skal vi se her nå, prøver å få noen på plass her. Supert! Åh, det er så bra, det var veldig, veldig fin ult av... Sorry, altså, har vi den der... Ja, ninjaen der, altså, åh! Han irriterende, ass, han irriterende ninjaen der, uff. Han kommer når du minst forventer det, rett og slett. Og nå, vet du, nå er den her våres, nå er objektivet våres, vet du, ja, suckers. Og så er vi tilbake med ninjaen som setter ned felle, og så kommer ulten til han, og herregud, det går jo ikke, men vi vant i alle fall. Så hinner han opp i verden, for vi vant, men det var en dårlig runde for meg. Så siden vi vant forrige runde med Heron McCree, så kjører jeg på med Heron som heter Pharah akkurat nå, og det er den sexy Heron her. Hun kan fly. Så vi kan skyte raketter, og så kan jeg skyte en sånn bombe som gjør at de hopper rundt, jeg vet ikke hva den heter engang, men den bare får spilleren vekk, bare skyter dem vekk, og slett. Så da kneller vi på, vi bare hopper opp i lufta, og så kjører vi på med å prøve å skyte dem. Skal vi se her nå, de har også en Pharah dem også. Han blir en utfordrer til meg, rett og slett. Ja, nå vet jeg, de har to Hansos, to stykker, og ja, det er spennende greier, det er virkelig spennende greier. Jeg må roll dog også. Åh, herregud at det går an. Nå trenger jeg heal, Allerede fått to kills, det er en grei start. Skal vi se, skal jeg prøve å utfordre han nede av killsen her, i alle fall litt randet. Han der er min, og så stopper musen min. Musen min stoppet! Nei, what the shit? Kom igjen da. Hva som skjedde der? Herregud! Ha da, kompis! Ikke en stor fan av rollingen for å se det sånn der også. Her var så han så. Men vi ser ut som vi tar objektiv av veldig, veldig kjapt her nå. Ærlig, double kill, det var sweet. Vi fikk allerede tatt den der payloaden. Dette er payload forresten, det er ikke noe objektiver. Vi har bare to payloads. Og det her da, denne bilen her, det er en payload som vi skal da frakte. Vi skal da frakte til der hvor den skal. Skal ikke få til det der, kompis. Skal ikke få til dere der. Får jeg bare ta treffen, så ble jeg egentlig superglå. Det gjorde jeg. Supert også. Ja,
Ah, nydelig. Nydelig, nydelig. Allerede 10 player killstreak. Og hva skjer med mus? Jo, nettopp musa med en barrel roll. Hæ, spennende. Kom deg ut derifra, kompis. Kom deg ut derifra. Legg den opp da, den skal fære ut, vet du. Fære vekk, mener jeg. Og der ble stønnet, og der ble tatt av Bastion. Bastion. Det er en maskin. Det der... Bastion, det er en karakter som kan, som er egentlig en karakter som kan gjøre seg til maskingevær. Den er ikke OP. Veldig mange sier at den er OP, men den er ikke det. Du må bare vite hva du counter den. Du må bare vite hvor du får den ut av systemet. Eller ut av Overwatch eller spillet, eller hva enn det heter. Ut av gamet, ut av... Altså, dør! Det er bare det det handler om. Ok, men nå vet jeg hvor Bastion står. Det er også en Hanzo. Han også litt av en skummel. Men jeg vet hvor Bastion står, og da kan jeg prøve å gå bak igjen, eller ta han ut på den måten her. Der kommer vi, ok, han døver i alle fall, jorden. Her kommer vi, her kommer... Åh, ikke drap meg, ikke drap meg. Her kommer Bastion der også, og der står selvfølgelig Hansson til... Så artig at Hansson var der. Åh, så moro. Og det, mine damer og herrer, er hvordan du totalt feiler på en ult. Ok, Hansson er tilbake. Hansson har stillet seg på en fin plass til meg og til å rett ta han ut. Jeg er veldig, veldig redd for å gå ut der nå, på grunn av at... Hansson kan jo klatre på vegga, da kan han enkelt ta meg. Men jeg har jo også ulten klar nå, så det er ikke lett for meg, men jeg har i alle fall en liten mulighet på å... ta meg ut. Det er 10 sekunder igjen til matchen slutter. Vi må virkelig komme oss på denne pillen her. Hvis ikke, så er vi så å si død. Og det tror jeg vi er egentlig, for jeg har nubbersjans mot dem alle dem her sammen. Og hvis de ikke er på noe, så blir det defeat, og det blir det. Vi vant ikke matchen her, altså vi vant den ikke. Det er så irriterende når jeg ikke vinner match. Åh, jeg har så konkurransestilte. Men siden de tok Hanzo i forrige runde, så fikk jeg veldig lyst til å spille Hanzo selv. Sånn her ser Hanzo ut. Nå har jeg selvfølgelig en kjempeartig emote på han som viser han. Han er personen med pil og bue, scatter arrow og impact. Og det er også at det kan skje fiendene. Jeg kan få liksom både sånn x-ray på dem, hvis jeg skyter pila nærme nok. Og når jeg startet å spille Overwatch, så var Hanzo den jeg startet å spille med, og den er rett og slett mainet. Så vi får se hvordan det her går. Nå er det 8 sekunder igjen til matchen starter. Vi spiller på Eldorado. Et fett map. Så skal vi se hvordan det starter her nå. Ok, skal vi se om jeg får dem ut da. Han der divan er litt ekkel mot meg. Hva med han kompisen min der da? Har vi en med der også? Jeg er ikke glad dere er med inn der. Nå brukte jeg en scatter arrow da, for å skyte på den der, og så bomme. Jeg skulle jo ikke klikke på den der. Jeg trodde jeg hadde impact arrowen klar, men hadde jeg ikke. Så når jeg spiller Hanzo, så er det veldig viktig at jeg ikke er så veldig frem på. Det handler mer om at jeg ikke... Jeg er ikke den som tar mest kills, for å si det sånn. Skal vi se, nå er jeg med en her annen plass. Så seriøst, alle sammen er her, og det er for... Det er vanskelig i form av tretten, liksom, for at det er alt sammen jeg er. Skal vi se, nå får jeg besøk av Widowmakeren. Hallo, kompis. Ah. Ah, nydelig, jeg fikk den ut da. Det var så vidt. Men i alle fall, ulten min er tilbake. Det ser en som stort sett de er på pillodene. Så skal vi se når vi får til å smekke av en god ult. Ja, så det gikk ikke like bra for meg til å spille Hanzo, så jeg får prøve er Genji, den karakteren som er den vanskeligste å spille i spillet. Så vi får sjekke om det her går litt bedre. Om det gjør det, det er jeg mest spent på selv, på å se om det gjør. Det tror jeg egentlig ikke, men vi får se. Selv om jeg ikke får payloaden lengre, så er jeg ganske happy. Jeg beveger payloaden ganske så fint egentlig fremover, og det er jo egentlig ikke bra. At de gjør i det hele tatt. Så jeg må prøve å få ut den nede der med ult her nå. Og det som er fett med Genji er at den har en superfett ult. At den tar frem et sverd som jeg skal ta og demonstrere her nå. Jeg digger ultene han gjør seg egentlig veldig godt.
Tarotten her, jeg skal ta ut høyre damen her. Jeg hater egentlig en dame her så utrolig masse. Den var ikke noe lenge da, så jeg fikk jo bare ett kill med det. Det er jo ikke så veldig artig, men sånn går det til. Ah, nydelig. Skal vi se om hun kan bruke ulten min igjen. Jeg har ikke så veldig masse liv, så det var egentlig ganske dumt at jeg brukte ulten der akkurat. Det var det. Fikk ikke noen kills der, det var litt trist. Jeg gjorde noe veldig dumt og gikk inn med lite liv, så det var ikke bra. Så nå vinner payloaden og kom ganske nærme, så da skal jeg faktisk ta og rykke ut med Reinhardt for å se om det hjelper, for Genji kan ikke hjelpe så veldig masse når den der er så nærme, og vi klarte akkurat ikke. Det har faktisk to stykker switchet til Reinhardt på det momentumet, men det klarte dessverre ikke til å tappe der. Jeg er ikke glad i å tappe, også jeg er ikke glad i å tappe. Jeg synes det er forferdelig kjedelig å tappe. Men uansett, sånn ble det til. Så jeg vil si tusen takk for å stå på vinden her av Overwatch. Hvis du likte den, så har det veldig kul som du kunne legge en kommentar og si din mening. Det synes jeg er veldig viktig at du sier din egen mening om spillet, eller om gameplay, om hvordan videoen var, hva kan jeg forbedre meg på. Kritikk er jeg veldig, veldig glad i, så ta gjerne og legg tilbake kritikk. Jeg ser alt sammen på positiv, ikke negativ kritikk, så ta gjerne og så gjør det. Så får du ta og ha en riktig fin dag videre. Trenger å legge en tommel opp, trenger å abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra!